Mann, da. Gode landsmøte. Om et halvt år så det lokalvalg. Og tusenvis av nordmenn vil finne veien kanskje til rådhuset, forsamlingshuset, ta på seg de fineste klærene, litt høytidsstemte. Andre litt nervøse, redde, og de skal stemme for første gang. Og så vil de stille seg bak forhenget. Se på listene som ligger foran seg. Og der inne i valglokalet, så håper mange stiller seg ett spørsmål. Hvilket parti det som mest på lag med det Norge folk elsker? For det det denne valgkampen vil handle om. Det det den kommende stortingsvalgkampen vil handle om. Hva det som gjør at vi så glade i landet vårt? Hvis mange nok stiller seg det spørsmålet bak forhenget, da vil Senterpartiet om et halvt år ha enda flere ordførere enn i dag. Og da vil Senterpartiet om to år være tilbake i regjering og styre Norge. For vi det partiet som på lag med det Norge folk elsker. Og delegater, ordstyrere, gjester, velkommen til det største ordinære landsmøtet i Senterpartiets 95-årige historie. Og det imponerende å se ut over salen. Og de neste tre dager skal vi fatte vedtak. Politiske vedtak, organisatoriske vedtak som vil bli viktig for Norge. For i vår nesten 95-årige historie har vi vist at våre tanker, våre ideer har blitt realiteter for Norge. For med oss så blir det ikke bare ord. Vi gjennomfører, og vår ambisjon ikke å være en tilskuer. Vår ambisjon igjen å styre Norge. Og vårt partis valg har vært avgjørende for det landet vi har i dag. Da vi ble stiftet, så var det en reaksjon på at Høyre og Venstre svikta bøndene og bygdene. Den blinde markedstroa i Høyre og Venstre rev livsgrunnlaget unna enkeltpersoner og bygdesamfunn. Etter stiftelsen mista Høyre mange bygde- og bondehøvdinger. Mange venstrelag klappa sammen. Og historien gjentar seg. På Rjukan velsignet Høyre og FRP nylig nedleggelsen av lokalsykehuset. Og reaksjonen ble kraftige. FRP's lokallag på Rjukan nå lagt ned. Og i salen... Ja, det kan du klare på. Og i salen sitter en mann med navn Bjørn Sverre Seberg Birkeland. I fjor lokallagsleder for Høyre, nå ordførerkandidat på Senterpartiet. Det en sann glede å ha deg på laget, på partiet som nært folk. Og hvis vi går litt tilbake til 20-tallet, og vår første leder, Johan Melby, han var også en konservativ politiker og tidligere høyremann. Og Bondepartiet var i sine første år avgjørende for å sikre kollektive samarbeidsformer, et tollvern som bidro til å sikre norsk matproduksjon og omsetning. Kriseforliket i 35 mellom Arbeiderpartiet og Bondepartiet var sterkt preget en av de fremste politikerne i vår historie. Kriseforliket var et vendepunkt i norsk politisk historie. Et forlik mot blind markedstro og for sosial og geografisk utjevning. Forliket og tankegangen bak
har legget til grunn for den måten Norge har blitt styrt på. En politikk for hele landet, der målet har vært små sosiale og geografiske forskjeller. Ikke sånn dagens regime vil ha det, der samfunnet fremstilles som en alles kamp mot alle. I 2017 vil det bli behov for en ny samling mot blind markedstro og for sosial og geografisk utjening. Og la meg gå sånn, i den historiske lille øvelsen i våre 95 år, så la meg gå en tur til 60-tallet. Og at Arbeiderpartiet mistet sin dominans i norsk politikk da, var og et stort gode. Gerhardsen satsa stort på utenlandskapital og storindustri. I Senterpartiet opplevde vi at Arbeiderpartiet ikke så det mangfold av muligheter som lå i hele landet. Vi vokste sterkt under Per Borten. Han klarte å få plass en styringsdyktig regjering der makta lå i sentrum. Den Senterpartiledede regjeringa var arkitekten bak viktige tiltak som folketrygd, offentlighetslov. Begge to viktige bærebjelker den dag i dag. Bærebjelker for folkestyre, demokrati og velferdsstat. Borten-regjeringa den sprakk på ESAK. Venstre sprakk. Motsetningene mellom Høyre og Senterpartiet var enorme. Men selv om regjeringen sprakk, var Senterpartiets innsats i folkebevegelsen mot EF avgjørende for at folket sa nei i 72, og at Trygve Bratteli kastet korta. Og så har jeg lyst på å gå litt inn i min egen tid. Til slutten av 80-tallet, starten av 90-tallet, neste EU-kamp. Anne Enger og Johan J. Jakobsen tok Senterpartiet ut av Syse-regjeringen for å sikre nasjonal kontroll. Det ble avgjørende for den EU-kampen vi da var på full fart inn i. Partiet la med Anne og Johan i front en kraftfull og dristig strategi. Den kampen førte til at Norge i dag ikke er en del av unionen. Det er den kampen. Det er den kampen som gjør at vi i dag ikke betaler med kroner, nei, med euro, men med kroner. Og Annes slagord, vårt nei er noe ja til noe bedre. Og verdiene folkestyre, miljø og solidaritet hadde stor klangbunn i den norske folkesjela. For det var ikke Senterpartiets motstand som til sjuende og sist var avgjørende. Det var folkets vilje. Og det var akkurat den samme viljen som gjorde at Jens Stoltenberg gikk på en smell i 2001. Han gjennomførte sykehusreformen, la til kommunereform og markedsliberalisme. Akkurat den samme folkevilja gjorde at Erna Solberg i 2005 gjorde et av tidenes dårligste valg for Høyre. Et valg som la grunnlaget for 8 rødgrønne år. Men det er jo de samme verdiene som Erna Solberg og Siv Jensen utfordrer nå. Det er oppskriften på å tape valget i Norge. Folk drømmer ikke om sentralisering, privatisering og større forskjeller. Og Høyre gikk jo til valg på slagordet nye ideer og bedre løsninger. Men det vi har fått er gamle ideer og sentraliserende løsninger. Etter krigen er vi det partiet som har styrt Norge nest lengst. Men vi har også valgt bort regjeringsmakten når det har vært nødvendig, som i forrige EU-kamp. Og ser vi på vår 95-årige historie, har vi ikke søkt makt for maktens skyld, men for resultatene. Den viser at vårt parti er et styringsparti, ikke et støtteparti. De valg våre forgjengere har tatt har vært avgjørende for Norge. Og i dette landsmøtet her skal vi igjen fatte vedtak. Peke ut en retning for hvordan norsk politikk skal bli. Og det å få lov til å være lagleder for dette laget er meg en sann glede. Tror dere tror meg på det? Og 95-åringen Senterpartiet
ikke gammel og grå I håret. Bare se på han Beate. Det en vital jubilant. For vi et lag I vekst. Og noe av det som viser vår styrke at 2014 ble året vi snudde motgang til medgang. Medlemsnedgang til medlemsoppgang. Og tillitsvalgte rundt I hele landet har gått rundt, drukket kaffe, snakket med folk og verva. Og de som har bidratt mest, det ikke jeg, Landiat eller Ola, det fremtiden, det sentrumdommen, som hadde nesten 20% vekst I sitt medlemstall. I fellesskap, landsmøte, klarte vi sammen å gjøre 2014 til et godt år for partiet. Og Ola sin plan, Ann-Beat sin plan, vår plan at 2015 skal bli enda bedre. Vi skal ha medlemsvekst, vi skal ha aktivitetsvekst, vi skal ha vekst I stemmetall, flere I kommunestyrene, flere I fylkestingene, og ikke minst flere ordførere. Og kjære landsmøte, takket være dere vi svært godt I gang. For selv om vi hadde en medlemsvekst I fjor, tilstrømmingen mye større I år. Til nå I 2015 har vi fått over 1200 nye medlemmer. Vi har over 100 nymeldte hver eneste uke etter nyttår. La det bare være starten. Medlemsvekst får vi til. Aktivitetsvekst får vi til. Og I september skal vi gjøre det til stemmevekst. For vi vil og vi skal gjøre et godt valg. Men venner, det ikke noe bare for meg. For Ann-Beate, eller for Ola, eller Marit. Det en jobb for oss alle. Høstens valgkampanje skal bli en grasrotkampanje. Min plan å gjøre alvor av mottoet ta hele landet I bruk. Vi skal ta hele partiet I bruk. Utfordre alle, sympatisører, lokallagsledere, fylkesledere og alle medlemmer til tidenes kaffekoppstafett, der vi snakker med folk, mobiliserer. Der vi får fram hvilket parti det som vil ha tjenester nær folk, skole nær folk, sykehus nær folk, politi nær folk. For det vi som kjemper for tjenester nær folk. Det Senterpartiet som forsvarer det gode nærmiljøet. Og vår felles beskjed til Erna og Siv I høstens valgkamp vil være dere skal ikke få fortsette å demontere norske lokalsamfunn. Vær forberedt. 2015 bare starten. Vi har ikke tenkt at dere skal vinne igjen. For det vi som partiet som på lag med det Norge folk elsker. Og landsmøte, fjorårets grunnlovsjubileum var en fantastisk folkefest. Vi feiret det norske folkestyret, fellesskapet. Fellesskap og mangfold I landet vårt har. Det historiske fellesskapet vi har med generasjonene før oss og grunnlovsfedrene. Folkestyret og frihetskamp. Vi dyrka tankene fra 1814 og den franske revolusjonen om frihet, likhet og brorskap. Det var en flott markering. For et par uker siden felte noen av oss gledestårer da Therese Johaug vant VM I Falun. Vi gledet oss med henne. Hennes glede, vår glede, vi følte fellesskapet. I Norge så gleder vi oss med hverandre når det går bra.
Og vi fortviler når det går dårlig. På samme måten som vi gleder oss over skisuksess, er fellesskapet sterkt når noen mister huset sitt I en naturkatastrofe, selv om det på andre siden av landet. Fellesskap, vi føler noe flott. Å bygge land, bygge fellesskap, det blir vi aldri ferdig med. Det et evig arbeid. Og jeg sikker på at noe av det viktigste for fellesskapsfølelse små forskjeller. Like muligheter uansett bakgrunn. Hvor du kommer fra, eller hvor du bor. Og kjære landsmøte, Norge et fantastisk land. Lofoten med sin ville natur. Finnmarksvidda med reindrifta. Vestlandsfjord med bosetning oppover dalsidene. Tradisjonen I Gudbrandsdalen. Trondheim og Oslo med definerende nasjonale bygg, institusjoner og kulturliv. Vi har et mangfold av store og små unike steder, og det det mangfoldet vi nordmenn elsker. Det det mangfoldet vi må bygge videre på, dyrke. Det det som gjør Norge så spesielt. Da må vi ha sykehus også på steder som Rjukan. Vi må ha brandberedskap I Lærdal, politi nær folk. Vi må bruke politikken til å dyrke mangfoldet, føle fellesskapet og sikre tryggheten. I Norge sykehusene I dag organisert som en bedrift. I Skottland hadde de samme foretaksorganisering for sykehusene. Modellen førte med byråkrati, uro, misnøye og mangel på politisk styring. Akkurat det samme som vi ser I Norge. Skottland har nå tatt tilbake den folkevalgte styringen over sykehusene. Vi I Senterpartiet vil ha en ny sykehusreform I Norge, der vi avbyråkratiserer sykehusene, tar tilbake den politiske styringen, endrer inntektssystemet og stopper sentraliseringen av norske sykehus. Skal vi I regjering I 2017, må sykehus på forhandlingsbordet. Regjeringen fører nå dessverre en politikk som skaper splittelse, ikke fellesskap. Der by settes opp mot land, der svaret på alt sentralisering. Der vi skal lage konkurranse mellom regioner og byer I stedet for å løfte hverandre opp. Regjeringen har satt I gang tidenes lokaliseringskamp. Vi ser det politireformen, den varsla sykehussentraliseringen, kommunereformen, sammenslung av høyskoler, sentraliseringen av skatteetaten, nedleggelsen av forskningsinstitusjonen I den grønne sektor, og jeg kunne dessverre fortsatt. Og venner, det virker som, det virker som alle denne regjeringen har gått til en felles statsrådskurs. Der kursholderen må ha sagt et eller annet sånn som dette her. La meg nå være en kursholder for regjeringen. Ikke for regjeringen, her Høyres kursholder. Finner du en utfordring eller et problem I ditt fagfelt, svaret alltid det samme. Sentralisering. Bruk ord som robust, handlekraft. Legg inn ordet nær, selv om du vet at tjenesten blir lenger unna. Kall alle som uenige med deg gammeldagse, bakstreverske, eller I ytterste konsekvens, gjør som sjefen selv, kall motstanderen din stalinist. Hvis brede folkelige grupper som fagforeninger, frivillighet og bygdebevegelse imot, det bare å overse og kjøre enda hardere. Og slagordet, mennesker, ikke milliarder, var bare noe vi sa for å vinne et valg. Glem det. For det vi egentlig mener mennesker med milliarder. Og landsmøtet.
Landsmøte. Sannheten at regjeringen ekstremt konfliktorientert i sin måte å drive politikk på. Se på landbrukspolitikken. På en og samme tid har de satt i gang prosesser for å fjerne nesten alle bærebjelkene. Punkt over 1. Tollvernet, som har vært en pilar for norsk matproduksjon på hele 1900-tallet. Punkt nummer 2. Lise tar ikke til orde for å justere konsesjonsloven. Vi tar til orde for å fjerne hele lovverket. Tanken om nasjonalt og lokalt eierskap til naturressursene har vært en bærebjelke i vår ressursforvaltning siden Gunnar Knudsen og Johan Castberg satt i regjering rett etter unionsoppløsningen. Og punkt nummer 3. De har satt i spill samvirkets rolle, som helt siden 30-tallet har vært avgjørende for at vi har matproduksjon i hele landet. Alt settes i spill samtidig. Dette ikke konservativ politikk som Høyre hevder at de driver med. Det revolusjonær politikk. Det Høyre driver med ikke kunnskapsbaserte gradvise endringer som definisjonen på konservativ politisk tenkning. Og kjære landsmøte, da jeg var litt yngre enn jeg nå, trodde jeg aldri at jeg noen gang skulle stå på landsmøtets talerstol og si dette. Men det sant. Jeg savner nesten Kåre Willoch. Og regjeringen har gått så langt i mange av sine forslag at de har blitt stoppet av Stortinget. Men det en god strategi for en av landets største næringer at alt settes i spill? Selvfølgelig ikke. Det skaper konflikt, usikkerhet og lite forutsigbarhet for en næring som trenger det motsatte. Norsk næringsmiddelindustri alene har rundt 50 000 direkte sysselsatt, og industrien hviler på landbrukspolitikken. Landsmøte. Regjeringen har valgt å gå ut så hardt som overhovedet mulig i målet om å sentralisere Norge. Det den store forskjellen på dagens Høyre-regjering, der tyngdepunktet ligger til høyre for Høyre. Og tidligere, der sentrumspartiene har moderert de verste sentralistene i Høyre. Det en ekstrem variant av Høyre vi nå ser. 1. mai i fjor så var jeg på Rjukan. Et samfunn vi alle kjenner historien til, og som bidrar til det norske mangfoldet. Parolen i 1. mai-toget, ledet av den lokale Høyre-ordføreren, det var «Bevar lokalsykehuset, la Rjukan-samfunnet vokse». Regjeringens svar var nedleggelse, med stilltidende støtte fra både Arbeiderpartiet og KrF i Stortinget. Den sentraliseringen vi har sett i Telemark bare starten på endringene til regjeringen. Bent Høie varslet en massiv sentralisering av kirurgisk akuttberedskap ved sykehus med under 60-80 000 pasienter. Rundt halvparten av landets sykehus vil, hvis dette skjer, miste grunnleggende akuttberedskap. Men på Rjukan det ikke bare lokalsykehuset de mister. Regjeringen vil sentralisere skattekontoret. På sikt legge ned kommunen, som de kjenner den i dag. Politireformen legger opp til at Rjukan skal ligge under samme politidistrikt som Bærum. Så det enorme avstander. Og frykten stor for at Rjukan også mister lensmannskontoret. Alle reformer regjeringen har satt i gang trekker i én retning. Små samfunn som Rjukan skal bygges ned. Og hva blir helheten i regjeringens prosjekt? Hvem det egentlig som drømmer og presser på for et stadig mer sentralisert Norge? Det noe stort folkekrav? Nei. Men embedsmannsstaten har alltid i sin form vært sentraliserende. Og så har det vært politikkens oppgave å se helheten. Nå virker det som om alle statsrådene på hvert sitt felt kjører på med sin sentralisering, og så får vi se hvordan landet vårt blir etterpå. Og vi i Senterpartiet tenker motsatt. Hvordan kan vi bruke høyskolesektoren, sykehussektoren, kommunesektoren, politiet til å utvikle hele landet? Politikk handler om helhet,
ikke deltenkning. Hva slags land det vi vil ha? Blir vår flotte hovedstad så mye bedre hvis stadig mer skal sentraliseres dit? Og vi må jo ha kommuner tilpasset geografien vår. Skal folk ha tjenester nært der de bor, må vi ha et mangfold av kommuner. Men i diskusjonen om kommunesammenslåing har regjeringen låst seg til bare én løsning. Høyre utelukkende opptatt av strukturer og har glemt å diskutere innholdet i tjenestene. Det virker som Høyre har glemt at det handler om folk, om den lille guttens skolehverdag, om oldemoras hverdag på sykehjemmet. Og det sånn at folk virkelig drømmer om å ha sine siste år på Norges største sykehjem? Nei. Vi vet at det ikke sånn. Folk minst fornøyd med eldreomsorgen i landets største kommune. I industriell tenkning det ofte stordriftsfordeler, men i arbeid med mennesker tror vi på nærhet og smådriftsfordeler. Så kjære landsmøte, det Høyre byrådet i Oslo som bør lære av de mindre kommunene, ikke de mindre kommunene som bør bli som Oslo. Landsmøte. Vi har en annen vei. Vår vei troen på nærhet, oversiktlig god nærmiljø, en løsning der du får hjelp raskt, der tilbudet nært og muligheten lokalt, uansett om det i byen eller på bygda. Regjeringen vil sentralisere landet. Vi vil ta hele landet i bruk. Vi vil ha en vei der søndag fortsatt skal få lov til å være søndag, der hovedregelen i arbeidsmarkedet skal være faste stillinger og anstendige forhold. En vei der vi lytter til folk og løfter opp folkestyret, ikke karakteriserer folkemeningene som synsing, usakligheter og lite kunnskapsbaserte, for å bruke Høyres egne ord om folkeavstemning. Og vi i Senterpartiet frykter ikke folket. Vi har helt grunnleggende tro på det lokale selvstyret. Derfor vil det være helt tydelig. Vi vil oppheve alle tvangssammenslåinger av kommuner som blir fattet av Høyre og FRP dersom vi havner i maktposisjon i 2017. Og vi har tro på folket, vi har tro på hele landet, og vi har så mange muligheter. Ta et område jeg brenner for. Norsk matproduksjon. Norsk matproduksjon fantastisk, og den skaper store verdier, selv om det regjeringsoppnevnte Rattsø-utvalget beskriver norsk matproduksjon som et onde. Vi partiet som står opp på smaken av Norge, alt fra smaken av reinkjøtt på vidda til Lofotlammet, til skreien, laksen, den gode osten, eplene fra Hardanger eller morellene fra Lærdal. Smaken av Norge fantastisk. Og kjære landsmøte, det finnes ikke noe mer fremtidsrettet enn å produsere mat. Jeg garanterer at vi spiser oss om 100 år. Og det er vi som på parti med det Norge folk elsker. Smaken av Norge. Norsk matproduksjon har tida med seg. Men jeg blir fortvilet når jeg ser hvor lite fremtidsrettet regjeringen i sitt syn på produksjon av mat. Store, sentraliserte enheter gårsdagens løsninger. Det bidrar ikke til mangfold, det bidrar til enfold. Deres ja til byggende matjord et ran fra kommende generasjoner. Vi vet at verden vil trenge mer mat fremover. Vi vet at evnen til å produsere mat vil gå ned på grunn av klimaendringer. Da må vi ikke bygge ned fremtidige generasjoners mulighet til å produsere mat. Vi må bygge den opp. Landsmøte, suksessen i dette lille landet vårt, langt mot nord, at vi har løftet i lag. At fagbevegelse og arbeidsgivere har funnet sammen om løsninger.
at landbruk og næringsmiddelindustri sammen med staten har funnet løsninger. At vi sammen har tatt vare på naturen, utnyttet ressursene og sikret eierskap til disse. Vi har brukt vår natur til å skape verdier i hele landet. Fremskrittspartiet ville en gang selge hele norsk sokkel. Det er nesten akkurat samme tenkningen som regjeringen viser i dag når de vil selge norske selskaper. Hvordan maksimere nytten nå? Men i politikken må vi ha generasjonsregnskapet med oss, og vi i Senterpartiet tenker lenger enn til i morgen. Jeg har lyst på å gå litt til, jeg er ikke helt sikker på det riktige ord da, men det er såkalt Nydalen-kameratene. Inntil videre kaller vi dem Nydalen-kameratene. Og vi har sett mange analyser om samarbeidet mellom dem. At de må snakke bedre sammen, at de må spille hverandre gode, at de må bli flinkere til å snakke om sammen før budsjettet blir lagt fram. Og når man leser analysene, så kan man få inntrykk av at alt handler om kommunikasjonsstrategi, spill, og at de som bare lykkes med det, så vil alt bli så veldig mye bedre. Men det er ikke pynten på kaka som gjør om kaka blir god. Og akkurat like lite som det er kommunikasjonsstrategi og forankring som er problem for Nydalen-kameratene, så er det ikke det er at problemet, problemet er at KrF og FRP er motpoler i norsk politikk. Men likevel så har motkulturpartiet KrF satt inn landets fremste populistparti i regjering. Altså vi i Senterpartiet, vi ønsker å øke bistanden. Vi vil ta imot flere kvoteflyktninger. Vi vil ha en restriktiv alkoholpolitikk. Vi er tydelig mot søndagsåpne butikker. Vi er for en kraftfull fordelingspolitikk. Vi er for pressestøtt og en aktiv kulturpolitikk. Dette er et viktig verdispørsmål, hvor KrF er helt enig med oss. Men allikevel har de satt inn en regjering med FRP som ønsker den motsatte politikken. Sannheten er at dagens samarbeidsavtale mellom Venstre, KrF og regjeringen svekker sentrumspolitikken. Vi ser det hver dag i Stortinget. Høyre og Fremskrittspartiet bruker de to andre til å få gjennom sin egen politikk. Sentrum har aldri stått så svagt i et regjeringssamarbeid som de står nå. De to sentrumspartiene brukes om hverandre, og det for å få til en politikk som er på ytterste høyre kant. Men vi på Hedmarken, vi er veldig glad i Prøysen, og ikke minst i sangen du skal få en dag i morgen. Så dette er en beskjed til KrF og Venstre. Jeg har blanke ark og fargestifter til. Landsmøte. Vår 95-årige historie har vist at vi setter spor etter oss. Veksten vi nå opplever, de gode målingene, alle de gode tilbakemeldingene, og alle de som strømmer til oss som medlemmer, er et tegn på hva som kommer. Vi lar oss ikke stoppe. Vi bryr oss ikke om at motstanderen prøver å latterliggjøre oss. Våre motstandere sier at vi er bakstreverske, at vi løfter gårsdagens løsninger. Vårt svar er at de verdiene Norge er bygget på, ikke skal få rives ned, og ta vare på det som er godt, er ikke bakstreversk. Våre motstandere sier at vi er et sektorparti, at vårt eneste ønske er å beskytte en yrkesgruppe. Vårt svar er at vi er stolt av bønna. Vårt svar er at vi er opptatt av levende lokalmiljø, nærhet til skole, omsorg og næringsdrift i hele landet, det er brede interesser. Og landsmøte. Våre motstandere sier at vi er et nei-parti. Som Anne sa i 1994, vårt nei er et ja til noe bedre. Vårt nei til regjeringens sentralisering er et ja til tjenester nær folk. Vårt nei til massive skatteletter for de få er et ja til samfunn med små forskjeller.
Vårt nei til en kraftfull liberalisering av arbeidsmiljøloven et ja til et godt arbeidsliv for alle. Vårt nei til et frislipp i alkoholpolitikken og til store taxfree-kvoter et ja til en anstendig alkoholpolitikk. Og vår tydelighet i debatten om nye handelsavtaler et ja til folkevalgt styring. Vårt nei til nedbygging av matjord et ja til kommende generasjoner. Og Erna Solberg beskrev oss som tåpelige i spørretimen da vi ikke ville selge viktige bedrifter for landet. Vårt nei til salg av norske bedrifter ikke tåpelig, men et ja til en aktiv eierskapspolitikk der vi bruker statens kapital til å utvikle hele landet, ikke bare maksimere profitt nå. Siv Jensen beskrev meg som en parodi på meg selv da jeg sa nei til Ratsø sine forslag til sentralisering. Vårt nei til mange av løsningene i Ratsø-rapporten et ja til et mangfold av tjenester nær folk. Useriøst og uansvarlig var ordene Marit Arnstad fikk høre da vi gikk mot tidenes sentralisering av politiet. Og mye kan sies om Marit, men useriøs og uansvarlig du ikke. Marits tydelige nei til massiv sentralisering av politiet et tydelig ja til politi nær folk. Og vårt nei til søndagsåpne butikker et ja til en annerledes dag. Ikke et knefall for skimoralister, fagbevegelse og kristenfolk, som Høyres stortingsrepresentant fra Oslo så nedlatende fikk seg til å si. Jeg skjønner ikke at det går an å si det egentlig, men nå har man sagt det. Fagbevegelse, kristenfolk og skimoralister. Ja, det var Høyre sin ord. Og EUs minister i Norge, Vidar Helgesen. Og kommunalminister Jan Tore Sanner skylder på oss for alt som vondt og vanskelig med vårt forhold til EU. Om det arbeidsgiveravgift eller ostetoll. Det riktig at vi sa nei til å øke avgiftene for norske distriktsbedrifter. Liv Signe sa nei til Brussel, men hun sa ja til norske distrikt i kampen om arbeidsgiveravgift. Sanner sa ja til Brussels krav og skyldte på oss. Vi sa aldri unnskyld for norsk landbruk, norsk matindustri eller norsk matkultur i møte med EU. Vi sa ja til norsk landbruk, men nei til Brussel sine urimelige krav. Men Helgesen bruker all tid på skyld på oss, meg, i stedet for å bruke tida til å stå opp for norske interesser. Regjeringen har en veldig spesiell ordbok. For jeg kan komme med enda et ord som jeg har fått fra regjeringen i en debatt. Kommunistisk skredderstygglighet. Og det var det Listhaug da. Ordet hennes, når vi skulle diskutere konsesjonslov for et par uker siden. Altså, tidligere venstremann Gunnar Knudsen var ingen kommunist. Men vårt nei til å kaste hele loven på skraphaugen jo et ja til langsiktig forvaltning av naturressursene, et ja til lokalt og nasjonalt eierskap. Så landsmøte, min oppfordring til dere, vær frimodige. Vis en annen vei der vi sier ja til et Norge med små forskjeller, der vi sier ja til tjenester nær folk, der vi sier ja til norsk mat og at det skal vokse og gro i hele landet. Og valget i høst det ikke jeg som skal vinne, men vi som lag. Reis ut, lytt til folk, ta den gode kaffepraten, gjør det klart for alle at en stemme til Senterpartiet i høstens valg en stemme til nærhet, folkestyre og trygg norsk mat. Og gjør det klinkende klart at en stemme til regjeringspartiene i lokalvalget en stemme for enda mer sentralisering. Og vi så godt i gang. Vi har fått over 1200 nye medlemmer så langt i år,
Og vi skal ta Norge med storm. Så, kjære venner, om et halvt år, når folk står inne I valglokalet og skal velge, da skal folk vite det vi som på partiet med det, på partiet som nei, jeg kan til, da skal folk vite. Det vi som på parti med det Norge folk elsker. Lykke til I valgkampen og takk for meg. Tusen, tusen hjertelig takk.